Ja, velkommen til en veldig kjapp brestkommentarkast. Prøv denne nye formatet her, bare fordi vi snakker om et spill som jeg har fått lånt av en venn. Og det spillet heter Outfoxed, a cooperative whodunit game. Og jeg skjønner ikke hvorfor ikke det spillet her er på det norske markedet, ettersett, for det er et fantastisk bra spill å spille med barna, og jeg synes også det er litt spennende. Konseptet her, det er at det er en rev som har stjålet en pai. Og vi er da små detektivhøns som skal prøve å finne ut hvem det er som har stjålet en paien. Vi vet en rev, men ikke hvilken. Og det er 16 forskjellige rever her som har vært i området. Så det vi må gjøre, det er å reise rundt til de forskjellige butikker og steder og spørre eieren der. Så du tyven? Så du noe spesielt med tyven? Og så finner du ut av det. Det funker sånn på min tur. Så velger jeg først. Skal jeg prøve å finne ut nye mistenkte? Eller skal jeg prøve å finne ut litt mer informasjon om det mistenkte? Til å begynne med, så vet vi to ting. Vi vet at noen så Maggie i området, og noen så Beatrice i området. Det er det vi vet. Vi vet ikke mer. Så, nå har jeg lyst til å finne ut informasjon da, om disse de tyvene da. Det er ikke sikkert det er de to. En av de to. Så, blå da nå. Jeg sier da, ok, jeg har lyst til å bevege meg. Så det gjør at jeg triller terningen. Og i klassisk hjertestil så ønsker du å ha tre like symboler da. Så nå har vi en fot og to øyne. Da triller jeg om to øyne, så tre kast. Dette er to føtter, men det er samme. Altså det er samme symbol. Og tre. Nei, det gikk ikke bra. Så det som skjer da, det er at denne reven her går 1, 2, 3 skritt, alltid tre. Og hvis den kommer helt frem til mål her, så taper vi spillet. Så, grønn spillet sin tur. Jeg vil også gå. Ja, to føtter, og et siste kast. Nei! Det var voldsomt da. 1, 2, 3. Blåspiller igjen. Går! Kom igjen, vi må klare å gå nå. 1, 2. Sånn ja. Da fikk vi 1, 2, 3 skritt å gå. Så da kan vi gå og klare vi dette her da. Nei, vi får nok... Jo, se her vet du. 1, 2, 3. Da er vi inne i butikken. Vi kan alltid starte fra hvor vi vil fra disse store vekkantene. Da kommer vi dit. Det som skjer da, ta en av disse brikkene. Sånn, se på det. Da får vi vite, ok. Vi var inne i klokkebutikken. Så du tyven? Ja. Hadde tyven briller? Så det som skjer da, det skal egentlig gjøres før spillet starter da, det er å velge, eller stokke, en tyv. Putte den inn her, i denne magiske dyppedingsen. Sånn, litt lenger, kom igjen. Ja, ikke alltid der, sånn. Nå har vi svaret her. Så nå tar vi rett og slett brillene, putter den inn her, sånn. Og så drar vi ut. Så du tyven? Ja. Hadde tyven briller på seg? Svaret er ja, faktisk. Tyven hadde briller på seg. Det er grønt her, ser du. Hadde det hvitt, så betyr det at tyven ikke hadde briller på seg. Så, da vet vi at tyven hadde briller på seg. Legger den der. Så, har Beatrice briller på seg? Nei. Så det kan ikke være Beatrice, for tyven hadde briller. Vi snakker alltid sant her, og hukommelsen er perfekt, selv om de bare husker én ting. Veldig gøy. Maggie har ikke briller, for hun har en monokkel. Og det er et ord som jeg lærte barna mine, men det er monokkel. Det er et ord som ikke brukes veldig ofte akkurat, men det kan ikke være Maggie heller, for det. Maggie har ikke briller, og tyven vet vi har briller. Så, nå går vi tilbake til grønn. Da må vi nesten se etter mer mistenkte da. Vi prøver å mistenke det. Så, da har vi to øyne, og siste øyne da. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei, tyven går. Og så går det. Men da er det blå igjen, så har jeg... Ja, da skal jeg finne sånn. Det er veldig viktig å analysere før du begynner å trille hva du prøver å gjøre, om du skal finne nye kort, eller om du skal gå. Du kan ikke trille først, og så se etterpå. Da har vi Lily. Men vi vet jo, tyven har briller, så det kan ikke være Lily. Vi bare ser på to kort. Alice. Heller ikke briller. Oi, oi, oi. Og sånn går spillet. Etter hvert så får vi vite mer. La oss se her. Paraply. Har tyven paraply? Da putter vi igjen. Her, se. La oss si vi var her da, i drivhuset. Har du tyven paraply? Oi. Nei, tyven hadde ikke paraply. Så da kan vi flippe opp litt til her da. Sånn. Så ser vi her. Ok. Harold har briller. Det kan være han. Ikke briller, ikke briller, ikke briller, ikke briller. Så det kan ikke være noen av de. Nå spoler vi litt her og jukser litt. Men se på flere i sammenhengen nå. Ja, kom igjen. Det var langt å strekke seg. Sånn. Vi vet at Arthur har ikke briller. Kan ikke være han. Henry har briller. Det kan være Henry. Det kan være Charles. Det kan være Harald. Gertrud har ikke briller. Ingrid har briller. Edith har monokkel. Og Belvedere har monokkel. Så, det kan fremdeles være en av disse. Men vi vet jo at tyven har ikke paraply. Det så vi nettopp. Så det kan ikke være Ingrid, for Ingrid har jo paraply.
Så, lekk mye grei. Ok, sånn går spillet da. Helt til du enten reven kommer mot slutten her, og vi kan prøve å fange tyven som vi tror det er, eller vi har nok informasjon til å finne ut her. For eksempel nå, nå har vi koffert. Harald er koffert. La oss se om Harald er skyldig eller ikke. Og tyven er ikke koffert, står det her. Da er det ikke Harald, og tyven er ikke koffert. Så det er en av disse to. Så det er gøy, rett og slett, å prøve å innsnevre den du tror er eller skyldig. Så akkurat nå er det Charles eller Henry som er skyldig. Og hvis tyven kommer hit, så hvis vi feiler en gang til på treningene, så taper vi spillet. Så det som kan skje da, det er at vi bare, vet du hva? Vi gambler. Ja, vi gambler. Vi tar sjansen. Vi tror det er Henry som er tyven. Ok, Charles får lov til å gå. Henry, stopp i lommens navn. Og så ser vi. Det var Henry. Det var litt flaks også. Jeg visste ikke hva som var her. Så, veldig gøy spill. Outfoxed. Det burde komme på norsk, altså. Det er så enkelt og så gøy og så spennende. Hver gang jeg har spilt det her vanvittig mange ganger bare i år. Så, tusen takk til Erik som har fått lånt av, og må du spørre levere tilbake igjen da. Ha. Ja. Takk for at du så på denne kjappe anmeldelsen av Outfoxed med Bresmin Dagras. Husk å trykke liker og abonner. Ok, vi ses neste gang. Ha det bra.